De fleste norske barn begynner nå i barnehagen rundt ettårsalder. Ettåringene de har andre behov enn eldre barn, og mange barnehager har derfor etter hvert utviklet nye tilvenningsrutiner som er bedre tilpasset små barn enn det den tradisjonelle tredagers tilvenninga var. Det innlegget her vil dra veksler på erfaringer fra prosjektet Liten og ny i barnehagen, som er gjennomført i Trondheim kommune, og som har hatt årlige evalueringer gjennom 5 år. Alle overganger i livet er krevende, fordi at de innebærer det å måtte greie seg i et nytt miljø, innta en ny rolle og etablere nye relasjoner. Men overganger representerer også nye muligheter for vekst og utvikling. En god overgang fra hjem til barnehage kan derfor bli et tilskudd i små barns liv, under forutsetning av at den overgangen skjer på de små barna sine premisser. Det er hensiktsmessig å tenke på overganger i 3 faser, det som skjer før, underveis og etterpå. Det kan være en god idé å invitere til besøk før oppstart. Små barn de har enda ikke utviklet et verbalspråk, de kan derfor ikke bli fortalt at de skal begynne i barnehagen og hva barnehagen er. De må i stedet få tid og anledning til å venne seg til barnehagen, og selv oppleve at dette er et godt sted å være. En god måte å starte tilvenningsprosessen på er derfor å invitere foreldre og barn på flere besøk før selve oppstarten. Den ideen har vi hentet fra et dansk prosjekt, Barnet i sentrum. Besøkene bør vare en times tid, og barn, foreldre og eller en eller flere ansatte kan være sammen med barnet på gulvet, hvor det da også settes frem faste leker. Gjennom gjentatte besøk gis barna anledning til gradvis å gjøre seg kjent med sitt nye miljø. Fordi barna er sammen med foreldrene, så blir de disse besøkene i liten grad utfordrende eller stressende for dem. De fleste barna viser gjenkjennelse og glede etter 2 til 3 barnehagebesøk. Også foreldrene, særlig dem som ikke har hatt barn i barnehage før, formidler at de opplever det som trygt og får litt innsikt i barnehagens indre liv før barnet deres skal begynne på ordentlig. Mange foreldre gruer seg til barnehagestart, og besøkene kan derfor gi en mykere overgang både for dem og for barna deres. Ansatte på sin side opplever at de blir bedre i stand til å sikre en god oppstart for alle barn når de allerede har møtt barn og foreldre flere ganger. For eksempel vil de kunne se hvem det er som kanskje trenger litt ekstra oppfølging. Vi ser også at barn drar nytte av å ha foreldre til stede flere dager ved oppstart. Ettåringene de er relasjonelle i sin fungering, og det betyr at de trenger å være sammen med mennesker som de kjenner og som forstår dem for å ha det bra. De trenger tid til å kunne utvikle gode relasjoner til nye mennesker, det går ikke helt av seg selv. Videre så er det sånn at selv om ettåringens hjerne er under en svært rask utvikling, så er den enda på mange måter litt umoden. Det fører til at små barn lett blir overveldet når de opplever mange nye inntrykk og sterke følelser. Da trenger de reguleringsstøtte fra noen som de har en god relasjon til. De fleste som har prøvd det vet at det er utrolig vanskelig å trøste et barn som man ikke kjenner. Relasjonen må være på plass først. Hjernen kommer også i alarmmodus når foreldrene går fra barnet. Biologisk sett så er det i utgangspunktet en truende situasjon. Det betyr at barnet bør ikke være alene med en ansatt i barnehagen før partene har blitt noe kjent. Når foreldrene er sammen med barnet i minst 5 dager, sånn som i liten og ny i barnehagen, så legges det opp til en prosess der foreldrene først tar alt ansvar for eget barn, mens kontaktpersonen holder seg i nærheten, til at kontaktpersonen gradvis overtar flere oppgaver med barnet, og foreldrene holder seg mer og mer i bakgrunnen.
Hensikten med det her er at foreldre gjennom tilvenningsdagene skal kunne representere trygghet for barnet, sånn at barnet kan bruke energi på å utforske det nye miljøet og nye relasjoner uten å måtte kjenne på utrygghet. Dette støttes også av forskning på små barns stress under tilvenningsperioden. Flere studier, også to norske, viser at barna har et lavt stressnivå så lenge foreldrene er sammen med dem i barnehagen. Det er trygt for barna at de selv får styr når de trenger nærhet til foreldrene, og når de er klar til å prøve ut litt avstand. For eksempel for å utforske nye leker sammen med en av kontaktpersonene, eller hilse på et annet barn. På denne måten så får de små barna medvirke i sin egen tilvenningsprosess. I løpet av tilvenningsdagene så vil barnet bli bedre kjent med kontaktpersonene sine, og dem vil gradvis kunne overta funksjonen som en trygg havn og trygg base for barnet. For ansatte så kan det nok være litt uvant å ha foreldre til stede i barnehagen i flere dager enn det man er vant til, og noen kan også grue seg litt i starten. Erfaringer fra liten og ny i barnehagen er at dette går over, og at det å ha mer tid sammen med foreldrene mer etter hvert oppleves som en stor ressurs. Foreldresamarbeidet blir bedre nettopp fordi at man blir bedre kjent, og man blir vant til å snakke om stort og smått i løpet av besøk og tilvenningsdager. Foreldrene etablerer også ofte kontakt med hverandre, særlig hvis barna og dem begynner i grupper, og ikke minst blir foreldrene godt kjent med de andre barna, noe som også er viktig. Ved å være mer sammen over lengre tid etableres det kontakt og bånd på mange nivå i barnehagen. Separasjon fra foreldrene kan være krevende for små barn. Studier av stress under tilvenninga viser at de første ukene uten foreldre kan være tøff for mange barn, selv når foreldre har vært sammen med dem i flere dager i barnehagen. En av de norske studiene viser at barn ikke nødvendigvis viser slitenheten sin i barnehagen, men de tar denne ut når de kommer hjem. Disse funnene indikerer at det er et stort behov for at ansatte er spesielt tett på barna de første ukene etter oppstart, og sørger for en rolig og fast dagsrytme, der det legges stor vekt på kontakt, gode rutiner og positivt samspill med enkeltbarn og barnegrupper. Bruk av faste smågrupper for å fremme god lek kan også fungere godt for små barn. Jevnlige samtaler med foreldrene blir sentralt for å kunne avdekke barn som strever mer med tilvenninger enn det som kommer til uttrykk i barnehagen, og som sannsynligvis trenger mer tilpasset oppfølging en stund fremover. Oppsummerende så kan vi si at når ettåringen begynner i barnehagen, så bør tilvenninga starte før selve oppstarten, sånn at barna gradvis får gjøre seg kjent. Ved oppstart må foreldre få en sentral rolle som brobyggere mellom hjem og barnehage. Og tilvenninga er faktisk ikke over før både foreldre og ansatte ser at det enkelte barn har funnet seg godt til rette i barnehagen. Lykke til med god tilvenning for de små barna.